fysisk og psykisk i løpet av en uke. Nå han ferdig, han har forlatt butikkvinduet, han på vei inn her nå i en ambulanse. Hele Norge har fulgt ham på TV og i radio og på internett, og vi tar et lite tilbakeblikk før vi tar ham imot. Et hav av tid og forfall har gått siden Kristoffer startet sitt medisinske forskningseksperiment fredag. Kolossale mengder mat har gått med. Avløst av annen elendighet som lopper og lus, mer mat og forskjellige former for nedbryting. Kristoffer har blitt en storrøyker, og det var den sjette dagen, dobbelt temperaturdagen. Jeg har vondt av at jeg liker jo ikke espresso. Jeg må innrømme akkurat nå så føler jeg meg rett og slett super. Jeg helt ekstremt møkk, lei Coca-Cola. Hva er det ikke mer? Sorry. Ja, mine damer og herrer, så skal Kristoffer Schau ankomme. Han ankommer nå studio her i en ambulanse. Han har da forlatt, dette butikkvinduet nå etter en uke. Sittet der altså siden forrige fredag. Han har spist unevnlige ting. Han har lest, ja, utrolig mye rart. Sett forferdelige ting på TV. Og, mine damer og herrer, nå han på vei inn i studio her. Ta imot Kristoffer Schau! Har jeg lus nå? Ja. Du kan da. Er det mulig å få et glass vann? Ja, for det har det ikke litt mye av. Du kan få litt. Ja. Det tror jeg blir det samme om jeg har drukket av det. Det tror jeg ikke betyr veldig mye for deg nå. Altså, nå kommer du rett fra dette butikkvinduet. Du, kan du fortelle litt om... hvordan formen er? Det første jeg har fått i meg på en uke som ikke er fett. Eller søtt. Det var veldig, veldig rart. Ja, føltes det, var det, kom det til å bli mer av det? Ja, masse. Masse av det, ja. Ja? Ja. Men fortell, og et eple har du fått da. Ja. Men fortell litt om formen. Hvordan er den? Hvordan kjennes det ut? Veldig sliten. Kjempesliten. På en sånn liksom, total måte som jeg ikke har vært borte i før. Som er veldig rar. Både, altså alle innvoller er kjempemisfornøyd, og... Og kroppen ikke begeistret. Jeg måtte sove på gulvet. De tok jo senga meg i går. Så jeg sov siste natta på gulvet mens folk sto og hamret på ruta. Jeg sov nesten ingenting. Og så er hodet jo ikke på plass, vet du. Men jeg veldig glad nå over at jeg ferdig. Og jeg glemmer at å vaske meg. Jeg har ikke rukket det enda. Nei, det har jeg ikke. Har du ikke vasket det på en uke? Nei. Nei, det er jo i og for seg ikke verre enn en alminnelig punktfarer, det. Det er, nei, det er jo et, det er jo et vitenskapelig eksperiment, dette her. Og du har jo i og for seg levd kanskje noe annerledes enn polfarere flest, sånn. Ja. Kan du fortelle litt om hva du har fått i deg nå i løpet av denne uken?
Det har vært litt sånn fokus forskjellige dager. Det var, det har vært noen sånne tøffe hindre her og der. Og det var... I går så var det jo kolesteroldagen. Jeg prøvde å gjøre noe med kolesterolet. Legen sa at det kommer ikke til å gjøre noe utslag, for jeg hadde bare, kolesterolet mitt hadde bare steget ett poeng, hva noe enn der, i løpet av hele perioden. Men jeg klarte da på gårsdagen å få det til å stige et helt poeng til på en dag. Noe som da skulle være umulig, så da fikk vi motbevist det. Det var 17 speilegg til frokost. Og så var det fulgt opp med 12 kokosboller rett til etterkant der. Og da, da var jeg ned i kjelleren nå, da, rett etter det. Så da måtte jeg ta en par timer der. Så det var i går, og så har det jo vært noe koffeinforsøk som var endt med katastrof. Og... Da gikk en liten kremfløte ned der. En lite kremfløte? Ja. Hvordan føles det? Nei, det som har vært det verste er det å være mett hele tiden. Da. Som har vært det helt... Og den literen med flet kremfløte holdt jo på å ta livet av meg. Da var det jo vurdert å sende meg til røntgen. Og, for jeg fikk jo noen magekramper sånn på natta der som var litt saftige. Du hadde jo også en frityrkoker i dette butikkvinduet. Ja, han fikk ikke brukt den så mye som jeg hadde håpet. Nei, men en del. Nei, ja, vi hadde en liten runde med smågodt opp igjen, ja. Hvor vi prøvde å fritere noe smågodt. Det... Hva? Du har jo også hatt, prosjektet har også vært å forfalle psykisk. Lukter jeg? Nei. Altså, nå lukter jeg det samme som deg. Jeg er veldig forberedt på at du skulle lukte, ja. Men det gjør du ikke. Nei, men det er bra. Ikke her i hvert fall. Nei, det er bra. For Per Kristian Foss, du har jo sokkene hans sånn rett foran deg nå. Du, jeg ser du trekker deg litt tilbake, men... Neida, du lukter påfallende lite, synes jeg har gitt noe. Det er veldig hyggelig å høre. Ja. Du også. Skal du på nachspiel i kveld? Jeg skal ha et stort vannfokus, både drikkemessig. Du skal ha mer vann, ja. Ja, og, kan vi få Liv Ullmann? Ja, takk. Du bommer på navnet ditt, så kan du drikke etter tur her. Ja, også, og så vaske. Veldig lyst til å vaske meg. For den personlige hygienen har jo vært frafallende. Så underbuksa er ikke så pen. Nei. Den er kjempestygg. Vi tror jeg på ditt ord der. Du har jo også hatt som prosjekt å forfalle psykisk, og det, ja. Du har kommet et stykke vei der også. Hva har vært midlene du har brukt der? Mye formiddagstv. Veldig mye tv-shop, for jeg prøvde å se mest mulig tv-shop, rett og slett. Kjempe mye og fokusert veldig på en reklame for Gym Fitness. Som er en sånn der dings du kan feste her. Den har jeg sett veldig mange ganger, jeg kan det utenatt. Og så har vi hatt et ganske sånn knallhardt videoprogram som en av mine medprogramledere i Karata har satt opp. Men jeg må se to videofilmer hver dag. Hva har du sett da? Jeg har sett mye filmer med barn og dyr i hovedrollen. Ja. Det har vært fryktelig. Og så har jeg da onde Kyrre tvang meg til å se Tranes metode to ganger. Som jeg fremdeles, da han valgte ut den en gang til i dag, så holdt jeg faktisk på... Men da fikk jeg litt sånn energikikk, for den er så... Den gjør meg altså så rasende, den filmen. At, spiller du der, Liv Ullmann? Nei, du er ikke med i den. Nei, hva slags film er det? Tranes metode. Ja. Det er en veldig pompøs en norsk film, ja. Film, ja. Var det derfor du trodde jeg var med? Jeg bare tenkte at det var en sjans. Men... Og så skulle du lese alle Vigdis Hjorts romaner? Ja, vi hadde i hvert fall hele kolleksjonen der, som han på en måte, når hygge etter å ikke se på TV, eller man var sliten i øynene, så kunne man hvile øynene på en annen måte. Så vi hadde komplett Vigdis Hjorts med comics for langt. Jeg gjorde ferdig en novelle for unge kvinner om seksualitet. Og så begynte jeg på Dør Sheriff, og kom til side 48. Midt i det første runden i teaterkurset, det hovedrollen innover den her. Virker dette litt fremmed, Mikkel Bøst? Eller har du hatt perioder selv hvor du har tatt deg langt ned? Det kan nok hende, men jeg har brukt andre metoder, tror jeg, enn dette. Hvordan oppstår et sånt prosjekt? Hvordan er det liksom forskningssiden av det kommet inn i bildet? Altså, det er jo et ønske om å se, hvis du ser på sånn eple.
Kroppen støter det vekk. Nei, det var et ønske om å se. Så nå da, så er det folk bruker så mye tid og krefter på både det og nettopp å holde seg i form da, og leve et sunt liv, og det er, ja, all overskuddstid skal gå med til det. Det er en sånn tegn i tiden at det er den rette tingen å gjøre. Det er også fokus på det. Så vi følte ikke mer artig å bare se, hvis man viet en uke så intensivt som overhovedet mulig til det motsatte, hva får vi da? Og da definere et slags nullpunkt der, og skrive en slags nedre fasit for menneskelig forfall. Og hva er konklusjonen? Vi jobber med det å få de siste testresultatene inn. Jeg skal inn til å avlevere en sædprøve i morgen. En sånn før- og etterprøve. Hvilken prøve? En sædprøve. For å se... Si det en gang til, du. Ja, for å se... Ja, det er vel den siste testen, og da får vi kikke litt over talene, så får vi prøve å konkludere litt når vi får det litt på avstand i løpet av neste uke. Går det forskningsmidler til dette for oss? Det gjør jo det, via lisensen. Via lisensen. Det er godt vi tar det, på NRK, da, ja. Kristoffer Schau, det er godt å ha deg ute igjen. Ja, det er kjempegodt å være ute. Ja, men vi er nødt til å avslutte. Tusen takk for at dere kom alle sammen. Første sett er tilbake neste fredag. NRKs internettsider.